Hallo folkens, og velkommen til en ny Anticoach-podcast. Dette er episode nummer 43, og den er kalt «Hva ser du?». Da er det bare å ønske velkommen tilbake til nok en Anticoach-podcast. Veldig hyggelig at du hører og er med i dette podcast-universet. Det er jo, vi er jo kommet til episode nummer 43, og vi er i gang med høsten, og det er 2019, og høstværet, i hvert fall i Bergen, har begynt å liksom slå inn og funne frem sånne alværsjakker og alt dette greiene igjen, ikke sant? Nitrist. Akkurat det er litt kjedelig. Men sånn er jo ikke det for deg, som ikke bor i Bergen. Men uansett, det er episode nummer 43, og den er kalt «Hva ser du?». Og det er litt, jeg har lyst til å snakke litt om det, fordi at det handler jo, håper jeg si, kort fortalt, så handler jo det om det handler om folk. Det handler om folk vi har rundt oss. Hva ser vi? Det handler litt om oss selv. Hva ser vi i møte med oss selv? Men for på en måte å liksom starte dette ut og på en måte ta det litt sånn, hva skal jeg si, stille noen spørsmål, rett og slett. Altså, for du har sikkert møtt folk, sant, første gang, og så tenkt liksom, ok, wow, den personen har det nok veldig bra, eller har et veldig spennende liv. Av en eller annen grunn, ikke sant, så sitter du der, eller står du der og tenker, ikke sant, fordi at, ja, kanskje av ulike årsaker i hvert fall, ikke sant, eller kanskje du har tenkt å sette liksom den, en fyr eller en dame, ikke sant, og som på en måte ser veldig bra trent ut, og du gjør deg opp en mening om at den personen har det liksom, er sunn, og har det veldig bra med seg selv og alle disse tingene her, ikke sant? Eller kanskje du har møtt folk, ikke sant, som er, kanskje de alltid liksom, virker som de alltid er mutt og sur og gretten, ikke sant, og tenkt bare, for en dust. Er du med? Men liksom, og det handler jo liksom om dette. Hva er det vi ser? Hva er det vi liksom på en måte, så gjør vi også opp en mening i møte med det vi ser eller det vi hører, ikke sant? Og derfor stiller jeg det spørsmålet, hva er det vi egentlig ser når vi møter folk? Hva er det egentlig vi ser? Sånn? Er du med? Eller, jeg bare tar et, altså her om dagen, så forrige uke, så var jeg på jobb i Drammen, og holdt noen foredrag på en konferanse der. Veldig hyggelig å være der. Og Drammen, by the way, det er en veldig trivelig by, altså. Det må jeg si. Kanskje kom det litt overraskende på meg akkurat det. Jeg skal ikke fornærme noen. Men veldig hyggelig by. Fint å være der på absolutt alle måter. Veldig bra. Så er det sagt. Men uansett, der var jeg jo jobbet et par dager, og på denne konferansen nå, så treffer jeg på Adil Khan, som du også sikkert kjenner. Altså, han danser Adil, ikke sant? Og jeg fikk med meg, sant, i løpet av dagene, så fikk jeg med meg foredraget hans, som han holdt den ene dagen. Og nå skal ikke jeg spoile det, men det var rett og slett et fantastisk foredrag som håper at du får med deg en dag. For det var veldig bra, veldig sterkt å høre. Men uansett, altså, han forteller i dette foredraget om sitt liv, da. Og i salen, der sitter jeg og en haug med andre. Og jeg kan ikke snakke for de, men for min del i hvert fall, jeg kjenner han bare fra TV, sant? Og en kul fyr som har danset og programledet med liksom stor suksess, må man kunne si, ikke sant? Det han har holdt på med, liksom, sant? Og jeg har tenkt, ja,
fet fyr, og har det sikkert kjempebra, kult, et kult liv, gøy, bra, liksom masse, med på masse greier, og gjør jobber som alle ser, og sant, attention og penger og alt dette her, ikke sant? Og tenkte litt, ja, liksom, han hadde sikkert bra, liksom, ikke sant? Og det har han sikkert hatt også, det er ikke det. Men, så forteller han da, så tar han oss med liksom på en reise i dette foredraget da, og forteller om livet sitt da. Forteller om oppveksten sin, forteller om sitt forhold til sin far, og forteller liksom om hvordan det var å vokse opp for han, og hvor vanskelig det var, hvor utrolig krevende det var, og hvor vanskelig forhold han hadde til faren sin og alt dette. Han forteller om dansingen som vi kjenner til, ikke sant? Og hvordan han måtte skjule dette da, for familien sin av ulike årsaker. Og hvordan liksom han, håper jeg, på grunn av en vanskelig oppvekst og alle disse tingene, så på en måte hadde han det veldig vanskelig, rett og slett. Da. Men han var jo på TV. Han var jo kjent, han gjorde det bra, han vant jo Dansefeber, eller denne konkurransen, ikke sant, og han liksom har jo gjort det dødsbra, ikke sant, og sånn, men, og det er mitt inntrykk, det er det som poenget, sant, hva er det man ser, og jeg sitter der og har tenkt liksom, ja, han hadde sikkert bra, ikke sant, men sannheten er jo at han har hatt det egentlig forferdelig vanskelig å fortelle om dette da, og hvordan det liksom, nærmest, altså det ender på en måte i et slags sånn totalt sammenbrudd for han da. Midt på høyden i karrieren hans, ikke sant? Og når jeg hører disse tingene, og liksom sitter der og tenker og hører, det er veldig sterkt, og du blir jo på en måte veldig sånn preget av, eller på en måte, ja, å sitte der, sant, og høre. Og da tenker jeg liksom, hva er det vi egentlig ser? Når vi ser folk. Er du med? Hva er det vi egentlig ser? Vær seg om det er en som da, som han er på TV og gjør ting og får til ting og tenker, suksess og får det til og så videre, ikke sant? Men hva er det vi egentlig ser? Det er jo fint lite. Er du med? Men likevel så danner vi oss et slags bilde av å tenke, å, det livet, sånn må det være, og da har man det bra, ikke sant? Så på en måte forteller han at, ja, han sier jo at det er kjekt, og var ikke det, men liksom, men samtidig så forteller han at, på en måte, historien om hvor ufattelig vanskelig da, dette var for han, og hvor alt han gikk gjennom, og hvordan han egentlig hadde det. Men det kan jo ikke du se på utsiden. Du kan jo ikke se hvordan han har det på utsiden, fordi at liksom, alle tingene var jo på plass, ikke sant, og så videre, og så videre, og så videre. Er du med meg? Og for meg, når jeg tenker på det, for det, for min egen del i møte med folk, hva er det jeg egentlig ser? Og hvor ofte og hvor fort man på en måte danner seg et bilde av at den personen er sånn, den personen er liksom, har det sikkert bra, eller den personen er ingenting for å se på, får ikke det til, ikke sant? For det å se bare på resultatene, er liksom ikke noe flink, eller på en måte du avskriver folk gjerne for det at sånn eller sånn eller sånn. Og jeg vet at det er mange, jeg snakker med i hvert fall, som på en måte vokser opp og du blir målt, ikke sant, på karakterer, du blir målt på resultater, ikke sant, og på en måte kan, ja, sant, man danner seg et bilde av det mennesket, ikke sant, fordi at, ok, se hva han eller hun har fått til, ok, resultatene, ok, hvor begavet er dette mennesket, ikke sant, fordi at du på en måte bare utifra noen få kriterier da, lager deg et bilde. Så tenker jeg liksom at vi, altså folk, det er jo det som, og jeg sier det like mye til meg selv, altså at vi er mer enn det vi ser. Da. Folk er mer enn det de ser. Sånn, du kan se et menneske som er godt trent og liksom ser bra ut, ikke sant? Og så kan du tenke, ja, ha ting på plass. Men du vet jo, og jeg vet jo ikke hva som på en måte rører seg inn i han eller hun. Det kan gå til henne, han eller hun på en måte trener for livet fordi at de løper fra et eller annet, ikke sant? Har det ikke bra, har en på en måte issues, og på en måte om å gjøre greiene liksom for å på en måte holde oppe et eller annet, ikke sant?
Eller man tenker, ok, du, den personen har liksom ja, mye penger, eller mye ting, eller mye greier, og sånn, har det sikkert veldig bra. Men vi har jo egentlig ikke peiling. Og det kan godt hende, det er ikke det poenget. Men man har ikke peiling. Så på, når vi snakker om disse tingene, så handler det for min del om å på en måte si at, altså, i møte med folk, da, være seg om det handler om sånne glansbilder vi skaper av folk, eller om det handler om den personen er så utrolig idiot i hovedet fordi at han eller hun oppfører seg sånn eller sånn, ikke sant? Ok, hva er det vi ser da? Vi ser gjerne bare en oppførsel. Vi ser en måte han eller hun er på, ikke sant? Og på en måte gjør oss opp i mening og tenker at sånn er han, sånn er hun, ikke sant? Men så kan det gå til henne at det er et eller annet som gjør, for å si det sånn, det er jo alltid det, men liksom sånn, det er jo, altså, det er et eller annet som gjør at han eller hun oppfører seg på den måten. Hva er det vi ser? For poenget er jo at i hver enkelt da, så finnes det på en måte ting da. Så finnes det på en måte både plusser og minuser, men det finnes så ufattelig mye i hver enkelt. Og når jeg snakker om disse tingene og tenker på dette, og jeg tenker på barn og unge som går i skole, og jeg tenker på liksom folk studerer eller i det hele tatt, sånn, så tenker jeg liksom at det er så ufattelig lett å se seg blind på enten oppførsel eller resultatene på skole, så har man på en måte plassert folk da. Men hvor utrolig mye det finnes, det er i hvert fall sånn jeg ser det, hvor utrolig mye det finnes i hver enkelt da. Og så er det kanskje, kommer ikke det frem. Kanskje er det ulike ting som gjør at på en måte, det er på en måte dekket over av ulike årsaker, familiesituasjoner, eller man har hørt og mobbet og ting og tang som på en måte gjør at disse her på en måte skatten eller på en måte disse gode tingene på en måte er på en måte, altså det er dekket over på en måte, sant? Og så ser man på en måte bare en oppførsel eller en som er, ikke sier noe eller en som på en måte sier alt for mye eller reagerer sånn eller sånn, ikke sant? Så når jeg stiller dette spørsmålet, så tenker jeg det er et utrolig viktig spørsmål som i møte med folk stiller seg selv. Hva er det jeg ser når jeg ser dette mennesket da? Når jeg står i den situasjonen, hva er det jeg ser? Og for å være helt ærlig, så kan det være nyttig når vi ser også på alle disse glansbildene vi på en måte setter opp rundt forbi da. Hva er det jeg ser når jeg ser det mennesket da? Sånn? Hva er det som gjør at det danner en slags illusion om at det er et veldig bra liv? Å være liksom kjent, eller være på TV, eller på en måte ha så mye penger, eller whatever, ikke sant? Altså, så danner man seg et bilde og tenker at ja, det er et bra liv, ikke sant? Hva er det jeg ser? For det handler jo på en måte om så utrolig mye andre ting enn akkurat det. Er du med meg? Og igjen så tenker jeg også at tenker jeg, dette her handler jo også om, tenker jeg, når vi snakker om hva er det jeg ser når jeg ser på meg selv da? Er du med? Det er jo et kjempeviktig spørsmål. Hva er det jeg ser når jeg ser på meg selv? Og da snakker vi om, kan vi snakke om selvbildet, som vi snakket om for noen episoder siden. Sånn? Hva er det jeg ser på? Hva er det jeg ser når jeg ser på meg selv? Ser jeg bare resultatene mine som jeg har fått til? Ser jeg bare hvor mye jeg veier? Ser jeg bare hvordan kroppen min ser ut? Ser jeg bare disse tingene som jeg ikke føler at jeg får til, eller at jeg ikke når opp til, eller og så videre og så videre? Hva er det jeg ser? Og kanskje må man på en måte begynne å fortelle en litt annen historie om seg selv også. Kanskje må man på en måte sette verdien på hvem vi er utifra bare resultater, eller vekt, eller utseende, eller penger, eller og så videre og så videre. Men på en måte finne frem i større grad til hvem er jeg? Vi snakket jo litt om det i forrige episode. Hva ser jeg når jeg ser på meg selv? Er du med? Så, eller, ja. Så
så men grunnen til at jeg sier disse tingene og snakker om disse tingene, er jo egentlig bare fordi at jeg ser at det er så ufattelig viktig i møte med hverandre. Både for tålmodigheten vår i møte med hverandre. Sant? I møte med, spesielt, kanskje spesielt der, er det viktig. Sant? Fordi at, kan godt denne, altså, jeg vet at oppfører meg sånn, så reagerer folk, og jeg vet, altså, sant, man kan tenke, ikke sant, reagerer, kanskje folk blir irritert, eller og så videre, ikke sant, så jeg oppfører meg bare sånn, jeg har alltid gjort det, men jeg får nå i hvert fall en reaksjon, ikke sant. Men kanskje man skal spørre seg, hva er det som gjør at han eller hun oppfører seg på den måten? Hva er det som ligger bak? Hva, det finnes noe bak her, det finnes noe bra bak her, jeg vet. Bare leite, finne det frem. For poenget er at, altså poenget er at i livet så starter vi alle likt. Er du med? Vi starter alle likt med liksom helt clean sheets. Men så på en måte beveger det seg på ulike måter da. Hvordan vi, altså hvordan livet blir, ikke sant? Men vi starter ut likt på den måten at vi er klar for verden. Men så er det ulike ting som har på en måte forkludret greiene, eller på en måte ulike lag og ulike groms, ulike ting som har på en måte skjedd, ikke sant? Men potensialet ligger der bak likevel. Så, tenker jeg, i hvert fall, la oss på en måte tenke i møte med hverandre. Hva er det jeg ser? Hva er det jeg ser i møte med andre? Og i møte med oss selv, hva er det jeg ser? For jeg tror oppriktig at disse tingene er et ekstremt viktig spørsmål å stille i møte med hverandre og i møte med seg selv. Hva er det jeg ser? For det finnes greier der. Det finnes bra ting. Og kanskje også, sånn som historien om han Adel Khan, som på en måte sånn, blir en slags tankevekker på at, vet du hva, folk er mer enn bare det du tror du ser, egentlig. Folk er mer. Folk har historier. Folk har bagasje, og så videre. Så, med det, mine venner, tenker jeg at vi har gjort episode nummer 43. Og anbefaler gjerne podcasten til andre. Send den ut der. Det sitter jeg veldig pris på. Gi meg en lyd hvis du har innspill, ideer, tanker, og så videre. hei@anticoach.no. Send en e-post. Og så høres vi igjen neste uke. We'll be right back.